Hei, og velkommen til min kanal. Mitt navn Marius, og i dag fortsetter vi på The Last of Us Part 16. Nå er jeg litt usikker om jeg sier remastered eller ikke, men det har egentlig ikke så mye å si. Vi har avsluttet her. Fant dem med den folka der. Skal ikke skyte den, men... ja. Og så... kjenner dere meg nå? Jeg må lete litt, så det tar vi oss bare tid til. Så det sånn er det. Så det her fant vi nå. Ser du det? Lønner seg å lete, vet du. Ok, det er jeg som får følge etter først, da. Må ha våpenet klar ut. Ok. Der har vi det. Let's try to take him out quietly. I'll follow your lead. Alright. How you doing? Just trying to keep warm. How's it looking out there? They put down some infected. No sign of those tourists. You think they're still in the city? Yeah, they're still around. Okay. Alright. I'm gonna do another round. Watch your back. Yeah, you too. Look, buddy. Don't do anything stupid now. Sånn, og så. Og sånn. Jeg gidder ikke. Jeg har funnet det at det oi. At det er unødvendig å bruke... bruke skiv, hvis ikke jeg må. Ja da. Gikk så du susa ut. Så er spørsmålet hvor vi skal den, da. Jeg tenker jeg går bort her, jeg. Spørsmålet er om jeg kommer med... Jeg ser ting! Ren julaften, vet du. Ok, jeg hadde jo masse ting egentlig også, da. Ja, det brukte jeg i siste episode, tror jeg noen. Ok, jeg kommer ikke ut her, eller? Ja, ok. Da må jeg liksom hit, da. Ok, ja, nå er det litt til kompisen sin, vet du. Ja, kan du dø? Der, takk. Ok, ja. Den fant oss, det er greit. Nå får vi bytte, da. Yo, Joe, there's a guy on that light up there. I see him. Hell, where's this guy? Ok, hvor er han så større lyset? Ok,
Jeg vil jo helst gjøre det her så stille som mulig da, men...